What the fuck? What's up? Okay, so Ghostface, a Call of Duty Black Ops Cold War. Ork Warzone. Jeg har ikke Cold War, så jeg får spille på Warzone. Jeg har heller aldri spilt Warzone. Jeg har tatt to games. Det eneste problemet Ghostface koster penger. This is gonna hurt like fuck. Nei, jeg liker ikke dette, Stopp meg, jeg har et problem. Okay, Ghostface. Han en operator, ikke bare et skin som ganske... Det står skin her. Scream. Stepping motion double XP token. Hvor Ghostface? Der, ja. Ok, på tide å spille litt av spillet. Jeg vet ikke hva det handler om en gang. Fuck it. Jeg har prøvd å filme inn en Warzone-episode 6 ganger nå. Og det har fucka seg opp hver jævla gang. Bare se litt av klippet. Faen. Jeg skrenser litt her. Jeg prøver å finne en rampe som jeg kan hoppe på toget med. Det critical. Nei, ødela den, faen. Bokstavlig talt, det var noe feil med... Det var hver sin feil ting med alle gangene jeg rekordet. Og nå det sånn 2 veker senere, og jeg har gitt opp, så vi bare spiller DBD som Ghostface. Det er basically det samme. Ok, let's fucking go. Så jeg bruker Corrupt Intervention for å få en liten head start på disse dudes her. Skulle kanskje gått i stealth mode litt tidligere, hva faen. De sto der da, lille baka. Og så legger jeg, bre. Kom her, David boy. Du slipper faen ikke under. Hva planen din nå, David? Hva planen din nå? Njæh. Fuck. Det var bare for å teste. Det var en liten test. Oppå kroken, meg. På tide å bekomme det stelt. Ja, men... Ok, der ble den generatoren voldtatt. Ingen går for rescuen. Stakkar. Hello there. Hello there, Steve. Kom her, Steve. Jeg klarer ikke det vinduet. Prøv deg, du din fantoran. Oppa, Crouchy. Tipper jeg har begynt på generator der borte. Jep. Den lille Daviden. Skal bare kjapt bruke popkostevisel. Get over here, David, boy. Jeg prøver å stalke dritten ut av. Han lar seg ikke det gjøre, altså. Han klarer ikke å breake meg ut for en gang. Der, ja. Følg med nå. Fuck you. Jeg tipper det er noen her borte, eller så har jeg sprengt borte der ut generatorer som ikke er særlig bra for meg. Ok, bare ikke der. Her da. Han prøvde seg på pellet. Little did Steve know, I am the proest pellet player. Hvorfor gikk du inn ditt av rommet, din lille baka? Det var ikke lurt gjort, altså. Ok, GG, easy down, if I say so myself. Ok, det er Nian og... faen. Det er Nian og Megan er jævla sneaky, så... viktig å holde en ganske nice lookout på deg. Exposure! Kom her, Meg! Kom her! Du har ikke peiling på hvor fuck du er akkurat nå. Fuck. Faen, så har ikke Gud lagt inn hånda din! Ok, jeg går fortsatt for, og jeg bruker meg. Get the fuck over her. Vent litt, følg med nå. Poppe value. Ok. Ja. Bye bye.
Der er i hvert fall den jævla meggen. Det er jo mulig å stalke, brø. Eller, jeg mener Line. Nei, faen. Hun har life og det er gang. Åh, jeg klarte å få. Der er David og fuck deg. Kom her, David. Sett han meg? Åh, han kom midt da. Skjønne. Åh. Where are you watching me? Åh, der er hun. Skal jeg se om jeg klarer å stalke henne. Ok, hun lot meg egentlig downe henne, så jeg burde ikke være så jævla stolt av det. Åh, den er ødelagt. Fuck! Jeg har så fucked. Jeg har fucked opp. Kom igjen. Ok, i teorien skal meg være her, og hvis vi ikke er, så hacka hun. Med mindre hun har gått bort hit til exit-gaten, det har hun. Jeg har know it, bitch! Get the fuck out of here! 360! Åh! For å si det sånn, jeg gjorde det bedre på DVD enn på Warzone. The fuck? Ja, så det var det helvete av min video. Så hvis dere likte denne videoen, please send the footpics.